Tomatkanonen! Akkurat å lade med tomat, det er litt ekkelt. Det er som å stikke fingrene inn i et vått, litt trangt hull, er assosiasjonene. Men det er kaldt. Men kaldt, altså. Takk for bildet. Det er feil. Ja. Det ble feil. Ok, da har vi ladet med tomat. Tenk familieunderholdning. Unnskyld på vegne av. Klar? Tomatkanon? Making ketchup. Jeg tror det er litt mye gass. Nei, det er fint. Klar? Ferdig? Fyr! Steiket av! Det gikk kanoner. Så det er en av sikkerhetsgreiene med kanoner våre, er at blir det for kraftig trykk, så i stedet for at plasten revner, delene går bare fra hverandre. Ja. Veldig... Har derfor ikke den rett foran. Det er så trykk med det. Jeg klarer faktisk ikke å holde. Jeg må holde mye hardere. Jeg må presse rett mot hofto. Hofto. Helgoland, altså. Presse kanono mot hofto. Vet du hva? Her må den passe seg. Tomat. Ny tomat. Tomatkanono. Jeg kan si enda litt mindre enn nå. Se om det er med. Men du har på et trekk. Presse potetkanono mot hofto med tomat. Ja, men nå skal vi presse hardt. Du sitter på veggo. Nei, det er oenning på hokjønn. Det er oenning på hokjønns ord. Per Olavo, skal vi ha kanon nå? Ja. Jeg fyrer i gasso. Ok, vent da litt nå. Nå må vi holde. Sånn. Ok. Sett den mot hofto. Kanon nå? Ja, kanon nå. Ok, fire in the hole. Her kommer tomato. Oi, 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 oi! Altså tomat, potet, det er ingenting. Det er tomater som er tingen, og lader potetkanoner med. Ja. Tomatkanoner, kanskje. Potetto er greit kanoner i tomato. Ok, vi går videre. Men uansett, det er tydelig at det kun holder deg til potet. Det blir alt for snevert. Det er jo først når vi tar tomato i det blir artig.